Ok, en ting. Forresten, du nødt til å være så mye høyere enn meg der inne også? Jeg skal prøve å være så lav jeg kan når jeg der inne. Hvis du kan bare... Ja, hver gang jeg i nærheten av deg skal jeg lute meg litt til. Fint, da skal jeg rette meg opp, og da virker vi helt likedan. Ja, når jeg ser fjonene dine, da vet jeg at det for høyt. Fint å minne meg på det. Ha det! Ha det! Får det? Jeg bare får det. Det ikke riktig, skjønner du? Skjønner du det? Jep! Dette er hvorfor det. Jeg vet ikke om dere har vært med på det før. Jeg vet ikke hva dere tenker på denne uken. Men dere stiller spørsmål. Vi svarer på dem etter beste evne. Og den kan være ganske dårlig. Og så hvis dere har ting dere har lyst til å debattere som dere ikke vil debattere med de der hjemme, så kan vi gjøre det her. Dere er litt mer anonyme, bortsett fra at det kommer på TV. Så jeg sier ta godt imot min glade kamerat Tore Sagen! Oi. Fabelaktig. Så god du til å gå inn på en scene. Akkurat det å gå inn på scene, det kan jeg. Ja, ok. Hva har skjedd i løpet av denne uka hjemme hos deg? Jeg har dratt hjemmefra, og det det aller viktigste for min del. Og så litt av grunnen til at jeg her, for å få fri fra familien. Ja. Eller for du har to barn? Jeg har to barn, ja. Ja. Og en kone? Ja, foreløpig har jeg bare en. Ja. Jeg venter på lovgivningen skal åpne opp for flerkoneri også i Norge. Ja, for det synes jeg er litt, sånn, litt lite liberalt, med tanke på hvor liberalt vårt samfunn egentlig er. Men ville du benyttet deg av det? Jeg må prøve det. Ja. Jeg skal prøve det. Først? Ja. Altså, for... har du prøvd å Nei. Ha flerkoneri? Nei, og jeg er jo ikke typen til det heller, men jeg misunner jo folk som klarer å leve ut alle fantasier som man enda ikke har levd ut. Ja, men det jo, jeg skjønner jo, det jo mange baksider også. Det flere bursdager å huske på. Ja. Altså, det blir ikke lett, men det blir også stas. Ja, jeg tenker også det blir litt stas, for da kan man jo velge folk i en helt annen alder, fra en helt annen bakgrunn, enn det man kan når man først har gått inn for dette. Ja, det kuleste jo å ha liksom et helt tiår, at du har liksom 91, 92, 93, 94. Ja, altså, har alle de, ja. Var det 91, 92 år gamle, eller var det... Ja, de ville jo bli det til slutt, men det var først og fremst årgangen jeg tenkte på. Ja. Men vi skal høre om de har noe å spørre om, og det gjør på denne måten. Er det noen spørsmål her? Se her, mann bak noe annet, han har sidesveis og svart hår, kanskje litt skjegg i ansiktet, stemmer. Å, mye av det stemmer. Ja, hva det du heter? Nei. Jeg heter Øyvind. Øyvind, hadde du skjegg i ansiktet, eller er det bare lyset som tuller med meg? Ja, jeg har litt skjegg, ja. Men det ikke i ansiktet, for å si det sånn. Ja. Fabelaktig. Hva er det du gjør her i Trondheim? Jeg studerer industriell økonomi og teknologiledelse. Å, herregud, det sånn langt studium. Ja. Og det har vært en drøm helt fra du var liten. Hva har du tenkt å bli? Industriell teknolog og... Og så husker jeg ikke hva det siste er. Det det jeg skal bli. Det er en veldig lang ting. Flott studium. Hva det du lurte på? Jo, jeg lurte på det at alle klesplagg har jo liksom en funksjon. Genseren holder deg varm, og bokseren holder ting på plass. Hva sa du nå? Bokseren holder ting på plass. Ting, ok. Ting og tange. Og skyggeluen, den skygger jo for sola. Men jeg lurte på slipset. Hva funksjonen dens? Det absolutt ingenting. slipset jo et helt merkelig plagg. Ja, det forteller deg jo hvor... hvor halsen slutter, ja. hvor halsen slutter, og hvor buksa begynner. Ja. Så det rett og slett en veiledning. Ja. Et veiledningsplagg. Hvis for eksempel en blind mann kommer bort, og så... her begynner halsen, ja. Her begynner buksa, ja. Ja vel, ja. Så det spiller ingen rolle hvilket mønster det på det egentlig, hvis du er blind? Nei, mønstret er mest for de som ser. Ja, ok. Ja. Så, men det kan ha en viss tekstur, da. Det kan så der kan det føle seg, så fint slips, da det. Ja. Ja. Her var det mye blankt. Ja, det stiger noe ofte om, det en veldig ru, akkurat personligheten min. Så. Ja, for det det man kan lese ut av det. Ja. Jeg leser jo ikke noe ut av hva slags slips folk har på seg. Jo, det tror jeg du gjør hvis du virkelig vil. For eksempel hvis jeg hadde kommet i begravelsen, ikke din da, for da hadde du ikke fått sett det. Nei. Men jeg kommer til å komme i begravelsen din. Jeg er så glad. Ja. Jeg har vært litt usikker, jeg snakket med mange andre sånn.
jeg møter han innimellom liksom, men jeg kommer til å komme. Ja, fint. Men la oss si, jeg kom dit da, ja. Og så var kona der, og hvis jeg for eksempel... Hadde hun slips? Nei, jeg har slips. Oh, ja, okay. Og jeg, nå kan du velge, jeg kan enten ha på meg mitt svarte slips, eller oppblåsbart penisslips. Ja. Skjønner du, det forskjell på slips. Ja, sånn sett. Ja, det slips, ikke slips. Jeg mener jo historien til, til slipset er jo det som gjør at vi har slips i det hele tatt. Ja. Altså, det, det var jo kravatt som var i utgangspunktet et skjerf som folk hadde bare for å ha i halsen. Sånn skjerf. Bare for å ha? For å ha, for at de skulle se at vi, vi er fra kravatt. Ja, hvor det lenger da? Det var en styrke. Ja. Og hvis du spør meg mer enn dette her, så kommer jeg til å bare finne på resten. Ja, ja. Hva slags styrke var det? Nei, det var en styrke fra Jugoslavia. Ja, jugoslavisk styrke. Jugoslavisk styrke. Så de sa, du sør, jeg er fra Kravat. Ja. Kravat. For det var sånn de uttalte det på den tiden. Ja, og så kom de over til Frankrike, og så sa de, hva er det du har i halsen? Jugoslavia. Ja. Nei, da sa de, hva er det du har i halsen? Ja. Jeg er Kravat. Og så sa de, ah, det var fint. Kan jeg få sånn? Kan jeg få sånn? Og så, ja, vær så god. Så sa de, hva skal jeg kalle det? Kall det kravat. Ja. Kravat, oui, så er det kravat. Og da var det, og i mellomtiden hadde Ludvig den 14. kommet, og han sa, blonde, jeg vil ha blonde kravat. Jeg vil ha blonde kravat. Ja. Og så ble det det. Blonde kravatt. Og sånn oppstår slipset. Ja. Har du landet nå? Nei, ja, nå er jeg ferdig. Ja. Selve ordet slips etymologien, føler jeg ikke har fått helt svar på. Nei. Men de sier jo det til, i Sverige til og med. Det kommer jo så langt opp med kravatter. At, hva er det du har på deg? Det heter kravatt, sa de da. Og så dro de over til og bare, nei, det ser ut som slips. Så det, det som vi har hatt i 100 år. Ja. Men en ting som bra med slips er jo at man kan se hvor i julebordet man har kommet. Ut fra hvor langt opp man har fått slipset. Ja. Og når det til slutt sklir av, så er julebordet ferdig. Det er fabelaktig. Det er fabelaktig plagg. Helt unyttig, bortsett fra på julebord. Ja. Ja. Fint. Flere spørsmål? Det her, mann, det veldig mye menn som stiller spørsmål her. Mann med kort hår, nesten ikke noe hår egentlig. Hva heter du? Jeg heter Marius. Marius, hva gjør du her i Trondheim? Jeg studerer datateknologi. Åja, det driver man med her, skjønner jeg. Ja. Er du kommet til Apple, du da? Ja, nei. Vil du trekke på det? Apple er påbygging. Vi har ikke begynt på Apple enda, men vi på ganske mye matematikk og... statistikk. Er det sånn med datateknologi og apper, så føler jeg at det når du begynner på studiet, så er det som den store drømmen å lage en kul ny app, men da sier læreren, opp, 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 hei, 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 app, det er det siste du gjør. Ja. Litt sånn som da jeg gikk på svømming, da jeg var liten, så var det sånn der, åh, skal jeg ut og bade? Nei, skal sitte på flisene og gjøre sånn bevegelse. Skal ikke ut i vannet nå? Nei. Åh, nei, det er først tre ganger til du skal ut i vannet. Gjør sånn her. Og gjør det med ene først, og så... Først med... ene, hvor var det sitte, og så med den andre. Ja. Gang nummer to, gang nummer tre, så er det begge samtidig, det klarer jeg ikke å vise. Ja. Ja. Men det er litt sånn. Ja, det er litt sånn. App, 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 app. Ja, for det er det de sier nå. Ja, det gjør det. De sier ikke bob, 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 som du sa, de sier app, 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 app. Ja. App kommer til sist. Selvfølgelig. Ja. Hva var det du lurte på? Ja. Ja. Når jeg sover, som man gjør. Hva? Så når jeg sover, ja, så setter jeg en alarm først. Og sett at du setter den på klokka 7 da. Noen ganger så har jeg sånne perioder der hvor jeg bare våkner konstant 5 minutter før alarmen. Mm. Og da blir jeg irritert. Ja. Fordi, hei, jeg kunne jo sovet 5 minutter til, ikke sant? Mens noen ganger så er det fortsatt sånn at du forsover deg. Mm. Fordi at du sover forbi alarmen. Ja. Så hvorfor klarer ikke kroppen å på en måte oversette den kunnskapen videre til at når du faktisk har glemt å sette alarm, så klarer den å vekke seg selv? Så det er en dårlig app, det er det du sier nå. Ja, jeg er en dårlig app. Ja, kroppen er en dårlig app. Kroppen er en dårlig app. Ja, okay. Jeg føler alltid at det er sånn med utrolig irriterende kroppen, som er at kroppen er aldri, eller evolusjonen er aldri asjur med der kroppen er i dag. Du sier sånn der, ja, hvorfor får jeg vondt i knærne? Fordi du sitter for mye, det er egentlig. Men mennesket skal gå rundt og sanke og jakte. Og så når man kroppen titte. Sånn som man gjorde i gamle dager. Ja. Det er gamle kroppen, ja. Gamle kroppen, tenker jeg på nå. Gamle nykroppen. Ja. Mens i fremtiden vil det jo sikkert da være på samme måten som det er nå. At det er sånn der,
jeg er ute og sanker og jakter, altså, ikke sant? Ja. Fordi sivilisasjonen har gått av skogen, selvfølgelig. Ja. Når jeg er ute og sanker og jakter og får så vondt I knærne, det fordi kroppen ikke lagd for å sanke og jakte. Den lagd for å sitte foran data. Oh, ja. Ja, for jeg våkner også ofte før det ringer. Så tenker jeg, fader, nå har jeg jo våknet for tidlig igjen. Og det akkurat samme irritasjonen. Men egentlig da, så liker jeg jo aldri alarmtonen min. Så det jo litt deilig å våkne. Hva slags alarmtonen du har? Åh, oh, jeg har den der som Samsung har. Hva det? Den der, dun, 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 dun. Det ingen som har den? Ja, den helt, ja, den ille. Hvorfor bruker du? Jeg bruker den. Ja. Vet du hvilken jeg har? Nei. Voff, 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 voff. Voff, voff. Er ikke så rart du står opp 5 minutter før tiden? Jeg vil slå den der, men før den kommer. Ja, for du har egentlig kjempeirriterende. Du har egentlig lyst til å bo I en fattig bygård I Østeuropa. Ja. Voff, voff, voff. Hva kjeft da? Ja. Bisje. Ja. Lille valp, jeg liker ikke lille valp. Men... Men har du tenkt på det, at du har sånne sykluser? Altså, kroppen din jo lavet for sykluser. Så den har sånn 1,5 times ting. Sånn gjentar, det gjør den bare hele tiden. Og hvis du ikke våkner I nærheten av at en syklus hvor du på vei opp, så våkner du ikke. Men hvis du våkner akkurat I det, at du har liksom tatt 5 sykluser da. Jeg kødder det. Mm, det sant. Har vi sykluser på 1,5 time? Jups! Så ikke ingen som har sagt noe? Nei, altså det du merker at nå våkner jeg med veldig mye blod et eller annet sted I kroppen. Jeg vet hva du mener. Ja. Og da du der I syklusen. Så det skjer jo hver 1,5 time, så sier kroppen, nå skal vi se om denne virker. Ja, så der var den I hånd. Det da man burde stå opp? Nei, da står den opp likevel, så da kan du bare da kan du ligge litt til. Halvparten av meg har stått opp. Ja, ja. Ja. Og det ikke helt sånn. Ja. Jeg sier du at hver kroppsdel har stå I løpet av natta? Nei. Nå står den... Ja, for nå gjorde du en veldig feil bevegelse. Det er bare kroppen. Ja. Altså, gjør det en gang I 1,5 time, så... Ja. Altså, nei, det du har bare en stå. Nei, ja. Ja. Nei da, den sjekker de viktige organene, da. Ja, viktigste. Ja. Og det ikke hele hjernen som sover. Hele hjernen egentlig på hele tiden. Ja. Men den har bare slukket bevisstheten som sitter her I framloppene. Kan man sove, hvis man åpner øynene, kan man sove med å se på TV samtidig? Det mulig? Jeg tror det mulig. Ja. Jeg tror ikke det noe godt. Nei. Særlig med de fyrstykkene som du holder opp for å holde øynene oppe. Ja. Flere spørsmål? Her, mann med stripete ting. Hva heter du? Jeg heter Jørgen. Jørgen, og snakker bokmål I hvert fall, det det nærmeste vi kommer. Bokmål vel et skriftspråk, men... Åh, oh, heisan! Nå skal det bli moro her. Nå skal det bli moro. Riksmål det. Studerer til å bli rektor, eller? Så det barnehagelærerutdanning. Åja, og rett og slett. Jeg har begynt med rødpenn allerede. Flott. Hva det du lurte på? Jo, nå har jeg et spørsmål som det kommer sikkert å høres litt slemt ut ettersom at jeg skal bli barnehagelærer. Men jeg lurer på hvorfor det sånn at valper så forbanna søte? Du brukte forbanna? Ja. Mens menneskebabyer ser ut som røde poteter. Ja. Ja, du tenker på Beate eller Asterix, som de røde. Nei, som generelt sett. Men, nei, ikke generelt. Det Beate og Asterix. Det noe, de resten gule, stort sett. Amadine, Mandel, alle de er ikke røde. Så det var feil. For du kan alt for mye om poteter allerede. Det var jævla mye jeg kunne om poteter. Ja, ja. Jeg gikk på potetlinja på NTNU mange år siden. Mange år siden. Men du sa, hvorfor valper så jævlig søte, var det ikke det du sa? Forbanna? Forbanna, da. Ja, det forbanna og søte valper. Ja. Mens barn som veldig små, de ser ut som røde poteter. Ja. Det lå en eller annen veldig skjult aggresjon I dette. Ja. Jeg vet da søren hvor den hører hjemme, egentlig. Nei, men jeg kjenner meg veldig godt igjen. Hva du kjenner deg igjen I forbanna søt eller rød potet? Jeg synes at... jeg har jo hele tiden en indre graf som hele tiden går opp og ned på hva som det søteste. Ja. Har ikke du? Jo, så den beveger seg hele tiden. Alltid I bevegelse. Og veldig før jeg selv fikk barn, så var valpen veldig høyt. Valpen var utrolig høyt. Ja. Barn var helt undervist. Det var altså utrolig... Ja, det var direkte stygge, vil jeg si. Ja.
jeg går lenger enn potet, men jeg har ikke barnehagelærer heller da. Men og så fikk man barn selv, og så begynte det å jevne seg litt mer ut, og så ble jeg faktisk valpe ganske stygg. Ja. Ja. Det litt spesielt. Men, og så går det noen år, og så går det tilbake. Ja. Ja, for det var, jeg var litt engstelig, men jeg der jeg også. Jeg har barnebarn også. Ja. Hvordan barnebarn på den? Barnebarn går nok fort opp. Ja, men så går ja, det ned. Ja, ganske, ganske høy og holder seg. Ja. Valp er likevel bare en ting. Ja, men hvis barnebarnet etter hvert blir jo voksent, og kanskje det blir diktator i... Ja. Men da jo jeg død. Altså, det jo... Ja, så det jo samme det. Ja, det samme det. Skal så, ja. Så jeg vil jo si at valper veldig søte når de født, for da de så hjelpeløse, og de snubler veldig mye, og det kjempesøtt når de snubler. Når de blir veldig mye eldre, så det ikke så søtt at de snubler lenger. Altså, når bestefar snubler, så det ikke så gøy som når valper snubler, og de ser så søte ut. Når de, men når de ligger der med brukket ben, så ser det ikke så søte ut. Sånn at det går jo en graf der også. Ja. Men hvorfor satset du ikke på valp framfor barn? Altså, jeg hadde en drøm om å bli veterinær da jeg var barn, selv. Ja. Men så fant jeg ut at det... Men da når du var barn selv, så tenkte du sånn, faen, så jævla stygg jeg i forhold til den barna. Ja. Det er så rød potet. Ja, men han har gjort et mye bedre valg, fordi at barn er jo... De har jo en veldig sånn stigende kurve hele tiden når de er barn og skal bli litt større barn. Og så slipper han jo prosjektet. Ja. Altså, det er jo veldig fint. Når man er veterinær, så har man jo med dyr i alle aldre å gjøre. Og de ser jo ikke ut i forskjellige aldre. Nei. Og eneste jeg tenker er veldig fint med at man er veterinær, at hvis man ikke skjønner hva det det feiler dyret, så kan man jo alltid strepe det. Det det som så deilig. Det det som så deilig. Ja. For det, du står der, du har lang utdanning, og når du lege så det jo noen som skal stille deg til veggs. Ja. Men når du veterinær så du sånn, nei, han må dø. Ja. Ja, ja greit. Ja. Og hele familien begynner å gråte. De det jo lavet innretninger som man bare... Det bare borde borte. Ja. Ja. Det veldig... Og det, noe av det heter... De har jo satt i systemet, det heter slakteri. Ja. Det jo veldig, veldig søte inntil. Åh, nei, det en handkalv. Ja, få den inn i maskineriet. Åh, se, der ble den kjøttdeig. Ja. Det veldig fort gjort. Fort gjort. Jeg holder på med skoleutdanning. Synes det var veldig fint. Ja. Flere spørsmål? Her og her og der. Man med midtskilt som... med langt hår på hver side, som har organisert litt vippet ut på siden. Hva det du heter for noen ting? Nils Marius heter det. Nils Marius, rett og slett. Så du Nora for her. Ja. Hva skal vi tippe på? At, ja, Nils Marius. Tromsø? Nei. Ok, jeg gir opp. Hvor du fra? Et lite sted utenfor Harstad. Ja, Harstad, rett og slett, ja. Ikke den kjempemetropolen utenfor Harstad. Så det mange som blander. Ja. Er det det man kaller en bygd, eller er det det man kaller en landsby? Det vel en bygd. Det bygd, ja. Det heter Fjelldal. Ja, ja, samme det. Men det det. Hva det du lurte på? Tidligere i høst så var jeg ute og fløy. Ja. Og så reiste jeg meg opp og gikk på do. Og når jeg gikk tilbake igjen, så la jeg merke til at du satt i en av setene. Satt jeg i ditt sete? Nei. For det hadde vært en veldig, veldig rar drøm. Ja, ja. Hadde vært litt deg også. Ja, ja. Og bare plutselig satt meg et annet sted. Du var ute og fløy, og så satt jeg der. Ja. Men jeg var der egentlig ikke. Jo. Og jeg var der. Ja. Ok, jeg bare lurer på hva slags pasient han er. Ja. Nei, det er sant. Men... Ja. Det som skjedde når jeg så deg, det var at jeg ble såkalt starstruck. Så derfor lurer jeg på, hvorfor blir man starstruck? Å, ja, fint. Av Trond Viggo, eller generelt? Generelt. Ja. Ok. Ja, har du hatt en følelse noen gang at er det deg? Har du fått den følelsen? Ikke av deg. Nei. Men har du truffet noen som du tenker, dette for sterkt? Ja, Kjetil Stokkan er det eneste som har blitt... Men det har jo noe med at... Go higher, sier jeg da. Ja, men hvorfor det? Ja, ja. Hvorfor kan ikke jeg få lov å bli starstruck av Kjetil Stokkan? Selvfølgelig. Eller han Kjetil, som han egentlig heter. Så kan du bli av Kjetil Stokkan. Var det fordi at han var nordfra, og Kjetil var nordfra? Ja,
Det var ikke så for å tekkes deg, altså, at jeg valgte Ketil. Men, men hva var det som skjedde da? Sa du noe, eller sa du nettopp ikke noe? Kan jeg få bildet, eller kan du skrive? Nei, det var ikke så... Altså, det var ikke i ta en selfie-tiden, dette her. Det er eldre. Skal lenger tilbake tid. Så kan ikke du skrive på Ibsen, var det sånn? Ja, det var litt den gangen der. Mm. Men altså, han den som har blown me away allermest. Av alle. Tor Andresen var også høyt oppe, men siden han ikke kom så langt i Grand Prix som det Ketil Stokkan gjorde, så ble det Ketil Lenningen. Men dette jo veldig søtt. Tusen takk. Ja. Tusen takk. Fordi at man blir, kan bli starstruck av hvem som helst, egentlig, hørtes det ut som. Ja, altså hvis... Alle som har vært med, hvis, gjort noe. Hvis noen henger et bilde av deg på veggen hjemme hos meg, på kontoret mitt, i bilen min, som jeg ser deg hele tiden, så ville jeg blitt utrolig starstruck når jeg hadde sett deg. Selv om det bare var Nils Marius som var lektor. Ja, ja, fordi, fordi jeg ser han hele tiden. Ja. Og ikke fordi jeg nødvendigvis er så innmari imponert, for jeg ser jo bare bildet. Nei, nå var jeg ikke var langt ute og sykle. Ja. Men det jo helt riktig resonemang, for det jo ingen grunn til, for det jo ingen andre som fra et annet land som ser meg og blir starstruck. Ja, det har vært rart. Det har vært rart. Ja. Veldig rart. En fyr fra Belize plutselig ser deg. Burundi. Eller Burundi. Ja, for det hadde jeg syntes vært rarere. Mener du? Ja, for jeg har jo ikke gjort noe i Burundi som verdt å snakke om. Hva har du gjort i Belize? Ja, det mer usikker på. Jeg har truffet folk som jeg tenker, det der hvorfor ba jeg ikke om autografen? Ja, hvem var det? Det var Torbjørn Egner, for eksempel. Så jeg tenkte, jeg burde hatt autografen til Torbjørn Egner. Ja. Men nå kan jeg si at jeg har truffet han og snakket med han, og det var veldig koselig. Og det må jo egentlig være nok. Ja, for Torbjørn Egner er en gammel referanse, det jo litt stas. Det jo litt stas det. Ja. Men jeg har noen ganger, jeg har en gang blitt bedt ut med en sånn artist som jeg skulle spise middag med, bare for å... og han heter Al Jarreau, jeg ikke med noen av dere som vet om Al Jarreau er, det så gamle. Det en sånn jazzfyr. Og da hadde jeg hørt så mye på platene hans, så dette kanskje noe jeg skulle nevnt i jazzforum i stedet. Så at, da jeg ble bedt om oss, og han snakket jo engelsk, han var amerikaner, så og skulle spise sammen med han og ble satt ved siden av han, så tenkte jeg, hva skal man si? Og plutselig så følte jeg meg at jeg ikke kunne snakke engelsk i det hele tatt. Ja. Så jeg konstruerte en engelsk setning som jeg kunne si til han. Hva var det? Den begynte sånn, hello, I like your music. Var det, sånn ideen til sangen Hjalmar oppstod? Nei, det var det. Nei, det var... Rouse, you got a pipper of hate, tror jeg. Ja, altså, men det hadde faktisk vært en mye bedre replikk, at jeg hadde sagt en del av Hjalmar-teksten. Kanskje ikke han syns det, men... Det endte opp med at jeg prøvde å rette på denne setningen hele tiden inni hodet mitt. Ja. Så... Jeg sa, yeah, I like music, og jeg prøvde å si det litt sånn amerikansk. Hey, I like music, hello. Så mange ganger etter hverandre. Ja, jeg prøvde liksom å gjøre setningen bedre og bedre. Så det endte opp med at jeg sa ingenting under hele den middagen. Jeg sa, når vi satt oss ned, sa hello. Og da følte jeg meg at hele kroppen min holdt på å gå i stykker. Ja. Du klarer å gjenskape den situasjonen veldig godt. Ja, med den stotteringen, stammingen. Det var sikkert sånn det var. Det var sånn det var. Hey, I was going, hey, I like you. Hey, I'm really like you. Hadde vi en prat der i det hele tatt? Ja, vi snakket med noen, ja. Nei, men jeg følte at vi fikk blitt kontakt i sånn. Men nå har vi jo mye bedre kontakt. Ja. Ja, så det var en grunn til å stille et spørsmål. Ja, kommer du til å bli starstruck av han neste gang du møter ham på fly? Jeg vet ikke, jeg kommer til å huske han. Nei. For nå jeg så gira. Jeg tror du kommer til å huske han. Tror du det? Ja, det tror jeg faktisk. At han fra Harstad, et lite sted rett, litt fra Harstad. Utenfor. Men jeg vet ikke hva det heter. Fjelldal. Fjelldal. Var det riktig? Det var riktig. Det var riktig. Det var flere spørsmål? Er det flere spørsmål? Dame med midtskill og grå genser som sitter der. Og hun heter? Det er Gaia. Gaia. Det betyr ikke det jorden? Ja, moderjord, tror jeg. Moderjord, ja. Gjør det det? Er det det riktige oversettelse av Gaia? Det finnes jo mange betydninger. Å ja, det er mange. På hvilket språk er det betyr moderjord? Jeg vet ikke, men i tamil så er det en gudinne som heter Gaia. Da, så, ja. Det så rart at moder og jord kan være i så kort, og så bare Gai og ja, altså det må være moder. Sånn resonerer det i hvert fall. Jeg er en enkelt fyr. Hva er det du gjør her i Trondheim? Jeg studerer. Hva da? Jeg studerer lektorutdanninga. Lektor samme som han?
Jeg vet ikke hva han gjør, men jeg gjør realfag. Du har sett han I timene, men jeg vet ikke hva han gjør. Hva det du har tenkt å bruke det til da? Skal bli matte- og kjemilærer. Åh, matte- og kjemilærer. Nerd? Ja, for... Nerd? Nei. Hva du lurte på? Jo, for jeg pleier å ta bussen, eller I Oslo så pleier jeg å ta T-bane. Mm. Og på skiltet står det alltid nå. Men det kommer aldri akkurat nå. Det kommer... Så det må vente kanskje ett minutt. Da kunne jeg bare heller stått det, men hvorfor står det nå? Skulle du stått da, for eksempel? Eller snart. Ja, det så langt. Ja, hva med... Straks! Ja. Det så nære! Vi inne I tunnelen, du ser oss nå! Ja. Det jo det som litt av problemet, at... Vi der så nære! Ja. Men kanskje kunne stått nær? Ja, nær! Sånn. Ja, ja, så kort. Ja, for du opptatt av at det kanskje derfor det står det, fordi det så kort. Ja, ja. Jeg tror det fordi det få ting nå, men det jo ingen andre enn de som norske eller kan norsk, som skjønner hva det står. Nei, men du vil ikke prøve å resonere engang hvis du var på et turist I Oslo. It says no, bra, no. Anybody knows? No? Is it coming? No, it's not coming. Does it mean now, because it's not here? Yeah. But does it mean no, because it's not coming? Yeah, yeah. Kind of it isn't coming. No. It says no. Yeah, for no, yeah. Yeah, yeah, for not coming. Men du gjør, nå gjør vi frykt mye mer enn det der. Ja, men det så mye gester utenfor Europa. Ja. For det burde ikke stått nå, det burde stått... Jeg ser jo på app eller med internett da, og søker tidspunkt. Ja. Altså, ok, da skal det komme da, men så... Ja. Venter jeg på, ok, nå, men det skjer ikke etter ett minutt, så det, åja, det forsinka. Men dette ligner mer på virkeligheten, fordi at jeg spør alltid min kone, skal vi gå? Ja, skal vi gå nå? Ja, sier hun. Nå, da, Og hvis det går for lenge, så sier du, jeg går! Nei, det gjør du ikke. Nei. Du sier at du skal gå. Ja. Nå går jeg! Nei, du står helt stille og roper. Ja, det et kommunikasjonsproblem. Jeg synes også det står på T-banen I Oslo, så står det «Bør barn bør leies» på døren. Det jo ikke noen god leieavtale man har med de barna. Man har. Det enten så har du barn, du kan ikke kjøpe dem, men at du kan leie dem synes jeg litt sært. Så du mener at det hele blir så «barn bør leases»? Ja. For når du først har begynt på den avtalen, så går det ikke an å avslutte den egentlig. Nei. Jeg har faktisk tenkt på det å ha sånn barneabonnement, så det var veldig godt, for da, de første to årene ganske kjedelige med barn. Ja. Det veldig hyggelig fra 2 til 4, og så det litt kjedelig igjen. Ja. Så man kunne ha et abonnement hvor man bare fikk barn som var mellom 2 og 4 år. Ja. Litt sånn som når du har sånne førerhundvalper. Ja. Så det sånn, åh, det gøy, for jeg har de bare I valpeperioden, og når de blir store, kaster de ut for en ny valp. Ja. Ja, for da kan du gå til de blinde, mente du? Da går du kastet ut til de blinde, og så kan du gi barna til noen som Altså, da kan du ha preferanse hvis du liker barn mellom, hvis det lov å si, du liker barn mellom 4 og 8, så kan du få ha det abonnementet, så sender jeg det videre til deg. Ok. Når jeg ferdig med de. Altså, det oppdraget mitt med de. Det en god idé langt der inne. Dette går alt på din regning, merker jeg. Det greit. Det greit. Noen må være først. Ja. Jeg vet at det så mange flere her som har lyst til å spørre om noe, men altså, tiden gått. Vi nødt til å gå, og det faller sammen akkurat nå. Ja. Tusen takk for oss.